Ja, altså i Norge i dag så har siden 70-tallet så har hvis man så har grunnskoleelever, de veier i snitt 1 til 2 kilo mer enn de gjorde på 70-tallet, og det er også kontrollert for høyde fordi barn også blitt høyere på den tiden. Og de tykkeste i grunnskolen i dag er 5 til 7 kilo tyngre enn de tykkeste var på 70-tallet. Så noe har skjedd, og man vet jo at man oppfordrer barn veldig ofte til å spise sunt, og vi oppfordrer hverandre til alle, vi ser jo sånne slanke reklamer og spis organisk og grønnsaker og alt det der, og likevel så er, uansett hvor mye man advarer mot det, så er McDonald's fortsatt den største restaurantkjeden i Norge i dag. Den selger for 1,1 milliarder kroner, det er veldig, veldig mange Big Mac. Så spørsmålet er selvfølgelig, hvorfor er vi så glad i søt og fet og salt mat når det ikke lenger har noen funksjon? Og da er jo tanken at i vår fortid, hvis det var to søstre da, hvor den ene var veldig glad i mager mat, kylling og litt sånn, mens den andre tok alt det hun kunne av fet og søt og salt mat stappet i seg. Hun siste hadde jo mye bedre sjanser enn å bli dårlig i tider. Det lønte seg den gangen, og de fikk flest etterkommere, de som var sultne på den type mat. Og det preger oss i dag også, bortsett fra i dag er det ikke knapphet på det, det er for mye. Det er overalt det som før var veldig sjelden. Sånn at det betyr at vi har vanskelig for å overstyre den smaken. Det går an, men vi tror det nyttig å vite om av hvor lett det å få smaken på den type ting. Det ikke sånn at McDonald's manipulerer oss på noen som helst måte, påvirker oss. De utnytter vår smak. Og det veldig ofte kommersielle krefter gjør. Vi kan ta et eksempel med sånn skjønnhet og industri og sånn kirurgisk kosmetisk industri. Er det sånn at de har overbevist om og brukt milliarder av kroner på å overbevise om at det viktig å se ung og vakker ut? Eller er det veldig lett å lære oss, og særlig da kvinner, at det viktig å se vakker ut? Vi tror det siste da. Det ikke det at skjønnhetsindustrien, at kulturen ikke påvirker oss, men det mer det at det ikke helt tilfeldig hva den påvirker oss mest med. Og som Harald poengterer her, så er det sånn at det å vite om dette, vite om hva som vanskelig å avlære og hvorfor, kan være nyttig kunnskap da. Og det også et poeng i forhold til dette med evolusjon, at hvis vi går bare to skritt tilbake til dette med mat, så det sånn at vi tilpasset på en måte, altså kroppene våre tilpasset noen omgivelser vi ikke lenger lever i. Sånn at noen av de tilbøyelighetene og disposisjonene vi har som arvbare og som genetiske, de gir oss ikke en fordel i dag. De kan faktisk snarere være en ulempe. For eksempel vår hang til fet og salt og søt mat. Men også i tilfelle menn, altså menn har veldig lett for å lære vold. Altså, jenter kan også lære å bli voldelige, men menn lærer det, gutter lærer det fortere enn jenter. Og det ikke noen ulempe i dag. Altså, sånn, vi var akkurat og pratet med en klasse, en samfunnsfagklasse på Nissen, som har sett på hjernevask og synes det spennende. Og i bøkene deres så står det at gutter og jenter sosialiseres forskjellig, og det åpenbart sant, ikke sant? Og så står det at gutter oftere læres til å være mer pågående, mer aktive, mens jenter sosialiseres til å være mer tilbakeholdende og forsiktige. Altså, jeg har jo to jenter selv og vet jo at er det noe jeg ikke driver og sier til mine døtre er vær mer tilbakeholdende, vær mer forsiktig, hold dere i bakgrunnen. Tvert imot, jeg pusher dem frem hele tiden. Ta ordene opp, kom igjen, du må tørre det, du må lære deg å kjøre den båten, du må våge å stå frem, ikke sant? Så, og jeg tipper at de som har gutter heller ikke driver og sier du må brøle, du må avbryte, du må ikke ta hensyn. Tvert imot, vi prøver å lære guttene, pass nå blir han lei seg, ikke sant? Vi prøver å motvirke noe av de litt sånn naturlige tendensene. Og det, jeg tror det, eller vi tror det, at det bra å vite om av noen av de tendensene som lagt ned oss, sånn at vi kan motvirke noe av de dårlige sidene og forsterke de gode da. Helt klart. Det er det er rart å høre sin stemme i mikrofonen, det har jeg aldri gjort før. Men i det første programmet vi har, så har vi dette om likestillingsparadokset, ikke sant? Altså at det gutter og jenter jobber med litt forskjellige ting. Og der snakker vi også om at jenter mer sosiale, de viser mer ansikts, altså gir mer blikkontakt fra de små. Det mange ting som tyder på at de har en litt bedre utviklet sosiale egenskaper da. Og i dette kapitlet her så tar vi også for oss litt sånn det når det gjelder kvinner og lederyrker, altså at veldig mange kvinner faktisk hopper av, altså som vi har snakket med Tom Kolbjørnsen, som rektor på BI, og han sier at når næringslivet rekrutterer kvinner til lederjobber, så er det sånn at de ofte de velger seg bort fra de
de posisjonene etter hvert, og ønsker mer mellomlederposisjoner der det mer menneskelig kontakt og sånn. Og det ikke sikkert at det rettferdig, men jeg tror at det, i dag så det sånn at lederstillingen nok favoriserer en del mannlige egenskaper, altså de favoriserer en litt sånn monoman tilnærming til arbeidet sitt, ensporethet, det å være villig til å offre mye i forhold til jobb og familie, da, så at du offrer familien litt på arbeidets alter. Og der kan man snakke om, selv om det snakk om at kvinner velger bort sånne type stillinger fordi at de kanskje disponert for litt og har andre ønsker og behov og interesser, så det også snakk om en viss urettferdighet at sånne type stillinger i dag favoriserer mannlige egenskaper. Og jeg tror faktisk at det, når man snakker om det at mange av våre egenskaper ikke er tilpasset og en ulempe i et moderne miljø, så tror jeg mange av kvinners egenskaper, altså kvinner nok bedre tilpasset faktisk, tror jeg, mange lederstillinger og sånne type ting i dag. De er bedre på det sosiale. De er nok også kanskje mer diplomatisk anlagt. Jeg snakket med en fra etterretningstjenesten her, som hadde sett programmet og syntes det var veldig interessant, og han ville begynne å rekruttere kvinner inn på etterretningskurs, rett og slett fordi at i studier så viser det seg at kvinner bedre på å lese ansiktsuttrykk. Altså de kjappere på å fange opp følelser og responser hos mennesker, da. Og det er åpenbart en ressurs som etterretningstjenesten opptatt av. Så denne boka på en måte et forsøk på å vise hvordan våre naturlige tilbøyeligheter spiller seg ut, hvordan de dempes, hvordan de økes i moderne, vårt eget samfunn, men også hvordan vi faktisk mener at noen av våre medfødte egenskaper på mange måter kommer tydeligere til uttrykk i vårt moderne samfunn, fordi mulighetene større, og sånn at vi bruker et eksempel med to søstre som ble født da for, la oss si, 120 år siden, begge i småbruker- og arbeiderklasse hjem, hvor den ene da er utadvent, ganske sånn seksuelt aktiv og skoleflink, sånn fra naturens side, og den andre mer genert, tilbakeholden, mindre seksuelt aktiv, kanskje ikke så skoleflink, men mer praktisk anlagt. De to søstrene ville endt opp ganske likt deres liv den gangen, fordi det sosiale og samfunnet presset kvinner til å gjøre visse ting, og de økonomiske mulighetene var små. I dag vil de samme søstrene, født 100 år senere, hvis de 20 år nå da, så vil deres liv bli veldig ulike. Hun ene blir kanskje boende, hun andre flytter ut, tar en høyere utdannelse, ender med helt ulike typer partnere, og så videre, sånn at noen av våre medfødte egenskaper kommer tydeligere til uttrykk i et samfunn som tilsynelatende lenger unna naturtilstanden enn noen gang. Man kan jo selv tenke seg, Jan Thomas, altså hadde han blitt født i 1866, i stedet for 1966, så hadde han vært et helt annet sted, altså han ville levd i et arrangert ekteskap med en kvinne, han ville jobbe med noe som han sannsynligvis ikke likte. Han ville ikke dratt til LA og blitt, hvis det var noe etterspørsel etter stylister i LA i 1866, det var det kanskje ikke. Men i hvert fall, boka prøver å forklare en del sånne ting, altså sette biologien inn i vår samtid, og vise hvordan våre disposisjoner kommer litt annerledes i uttrykk i dag. Samtidig så er det veldig mye morsomme studier der, vi prøver også å forklare litt av disse. Det som fint med evolusjonsteori er at det veldig enkle prinsipper, det veldig lett å forstå, det en veldig sånn ren og klar teori. Så det en bok som på en måte, den ikke skrevet for biologer og psykologer, for de kan dette her, den skrevet for folk som nysgjerrig på disse temaene, det jo store temaer, og kanskje også for de som ikke vet så mye om dette, og som ikke vet så mye om biologi, og som har en mer sånn samfunnsfaglig bakgrunn, sånn som oss selv da. Eller bare er nysgjerrig på hvorfor vi er skrudd sammen sånn som vi er. Vel, da åpner vi for spørsmål i den grad...